Oi! Åh, herregud. Ah, shift. Høyre klikk. Jeg prøver å finne... Åh, ok. Nei, jeg prøver å forstå ikke å spille, altså. Let's... Nei, jeg kan sikkert ta oss bare... Oi! Hva er det? Dobbelt V, A... Dobbelt V, A... S, E, A... Og space. Just sånn. Ok. S, E, A. Jeg må gi den først. S... S-E... S-E... S-E-A. Oh, Jesus fucking Christ. Det er sånn. Friendly! Vi startet dunke-dunke-redan. Men jeg er redd at vi halvt oster. Blint er i... Beilig spetter klettertorn i mer oster. Bro, tjena je! Je grevner, je skapa neda! Rembrandt, sikre ordet er bananer! Nei, kom igjen da. Wow. Hva er den her for, liksom? Jeg skjønner ikke en dritt. Ja! What? Ok. Men de fikk Black People Union, da. Whatever. Oi! Shit. Ow.